Ok, hei så folkens, hjertelig velkommen bak en ny video. Og i dag så er det en sommervlogg. Ja, en sommervlogg. Jeg håper dere kommer til å like denne videoen her. Jeg har ikke lastet videoer på utrolig lenge. Det beklager jeg meget mye, men det har ikke vært så mange, jeg har ikke hatt så mange videoideer. Nå som det liksom har vært sånn fri fra skolen, fotballbanen sånn har vært stengt. Det er sånn 1 meter avstand, vi kan ikke være så mange. Vi hadde mange planer, men de har bare gått i vasken egentlig, på grunn av det. Men nå begynner det sakte men sikkert å åpne seg litt mer. Det er sommerferie, så vi kan bade. Vi kan lage flere sånne videoer som det her. Så skriv ned i kommentarfeltet om dere har lyst på mer av sånne her videoer. Jeg kommer nok til å laste opp, prøve å laste opp så mye som mulig utover sommeren nå. Men jeg bare håper dere kommer til å like denne videoen her. Kose dere med videoen. Let's go. Greit, da har vi nettopp vært på jokeren. Som dere ser der borte. Jeg vet ikke om dere ser der fra. Jeg aner ikke, men vi har ikke kommet enda. Vi skulle møte den her. Vi kjøpte to brus og noe kjeks og noe sånt. Så stikker vi til meg, henter badetingene mine. Og så stikker vi og finner noen nice steder. Og hopper fra den. Så da snakkes vi. Hey bitch. Da er vi på vei opp til huset vårt. Vi later båten på brygga. Så skal vi ta og spise litt, så skal vi hente veien, og så møter vi Matti sett på, og så stikker vi ut. Så vi er ute og driver igjen. Da har vi kommet til øya. Da er vi fremme. Dette her er spotten vi har tenkt å hoppe ut fra. Så jeg tenker at dette egentlig bare blir chill. Nå skal vi smøre oss, og så snacks, og så bader vi og koser oss egentlig bare. Too many things are rather too different. Woke up in a cold sweat, my emotions creeping. 3 o'clock on the weekend, might as well sleep in. Stay down for the count. She hit me with the what ifs and the what wins and the what thins. Wonder where my life went, living in the moment. I've been thinking how my time spent. But the bills paid, does it make a break? Will I find a way? Have my feelings changed? Will I be okay? I don't know. But what I do know is, life don't make sense if you can't bear it. So I place my faith. What got you shook on this Saturday? I'll take my hand. Nå er vi på vei ut igjen, fordi vi har tenkt å sove i telt på den holmen. Vi har stappet båten, nå skal vi til meg, og så skal vi se om vi klarer å få pakka litt. Let's go! Ok, folkens, da har vi kommet fram. Sånn her ser det ut her nå. Vi har tenkt å sette opp teltet her. Det er på den øya vi var på, eller holmen vi var på i stad. Til båten nedi her, så har vi kommet oss på plass her nå. Det er noen andre folk som var der hvor vi skulle ha båten, så vi la ikke til der, så vi måtte legge til en annen plass på øya, som gjorde det litt sånn mer problematisk. Så nå skal vi bare få satt opp teltet her, og så kjører vi egentlig på. Let's go! I'm cracking my phone screen, the past fuck with my psyche. Smoke weed and get high, please. Went to school in the woodlands, and that made niggas wanna fight me. So I don't take threats lightly. Tell them niggas come and find me. Gotta say it in my eye view. New house off iTunes. New money, my perfume. Big smile in a good mood. I've been running out of issues. I ain't tripping when the rent due. I ain't running with a pistol. I ain't locked in the system. Taking care of my kinfolk. Taking the book out the page of the grace. I'm only human and I'm in the stage. Jeg har vært hjemme nå i fire-fem timer. Jeg kom hjem rundt 1-2 tida, og nå er klokka 6. Nå har jeg... Ja, jeg har vært hjemme de timene. Jeg skal zoome litt snart. Jeg kan få noe, tenker jeg. Nå har jeg... Noe... Tenniske på. Jeg kan ha hamburgere til en middag. Så det blir nice. Kødder du meg, ja? Kødder du meg?
Ok, folkens, så tusen takk for at dere så på denne videoen her. Det er noen dager senere igjen, fordi som dere sikkert har skjønt nå, så er jeg verdens dårligste til å huske å finne med alt tror. Det er helt sykt hvor dårlig jeg er på det. Men jeg håper dere har likt denne videoen her. Gjerne abonner på kanalen hvis dere er nye. Del denne kanalen hvis dere liker den med venner og kanskje familie som er på alderen deres, jeg vet ikke. Legg igjen en like, det hadde satt utrolig, utrolig surprise på. Og så håper jeg dere likte den her. Gjerne kommenter hva dere syns om disse sommervloggene typ-ish. Om dere har lyst på flere også. Tusen takk for at du så på min her. Ha det.